Hey Handball-Inspiratorin und Inspirator, ich bin Martin und zusammen mit dir auf Handball-Weltreise. Wir schauen Igor Koprivica und seiner U15 vom ASKA Handballclub über die Schultern. Igor zeigt uns ein Torhüter einwerfen mit einem individuellen Technikfokus für die Werfer und einer kollektiven Situation für die Torhüter. Dabei nutzt er zwei unterschiedliche Start- und Wurfsituationen und gibt gerade den Torhütern im zweiten Teil unterschiedliche Rhythmen vor. Komm mit auf Handball-Weltreise und lass dich inspirieren. Og så har oppvarmingen målvakt. Vi kjører skudd i den rekken her. Det bare rett på målvakten først. Så da kjører vi første øvelse. Ut til side, fram, opp og skudd. Ok? Er med? Her, her, opp og skudd. Kjører vi. Bare her, neste gang så skytter vi. Okay. Ikke flere ganger. Nei, det tre. Der har du en forbi, skal du. Ikke sånn og så oppå, så bare en hopp. Bra. Så første må være litt mer fartig. Så nå vi hopper opp på den andre og skal skytte. Så vi hopper der, og så hopper vi opp igjen. Så må vi rotere. Så vi får skulderen bakover. Da får du skytte hardt. Hvis vi ikke gjør det, får vi skytte sånn. Følger ballen mellom beina to ganger, så 1, 2, og på tredje skinnet steget går vi opp, nå skytter vi. Maks skudd. Nei, andre veien. Se hva jeg gjør. Ballen i høyre, 1, 2, opp her. Så vi står her, ball rundt, 1, 2, opp og skudd. Okay. Siste steg, opp og trapp opp. Starte der, den starten til høyre, 1, 2 og skudd. Høyre, høyre. Ja, men venstre og høyre, bare to steg. Venstre og høyre for deg, for de andre høyre og høyre. Sånn ja. Gjør vi. Thank you.
ganske tett, så da skal dere redning opp I det lange. Ok? Og så det da ut på siden der, fritt I det korte, så det mål på hjørne, opp I det lange. 1, 2, 4, 3. 1, 2, 4, 3. Mot dette skuttet. Johan. Det skal være en mot dette skudd, og så bæse den. Så må du se at han på plass igjen, vi starter med dyr. Vi starter med Philip. Det to skudd, bang bang, og så må han rekke å komme I plass I ditt kolonie. Du kan ikke skyte ved en skudd et drev mens han fortsetter jobbet. Da skal han stå I ro. Ok, stå I ro der. Det ikke her, så stopper du der. Da det helt. Kom igjen.